kampen mot Lyn er faktisk viktigere enn kampen mot Lillestrøm. Hva tenker du om det? Ja, det er forståelsesfullt. Det er jo i Oslo by, så ligger jo svaret der. Så det er forståelse for det. Så vi reiser jo for å vinne, selvfølgelig. Det er jo vanskelig å si med Bislett, sånn som Bislett. Jeg har vært og snakket på mappa, så den har jo større sår enn det enn andre hadde. Men vi er jo godt trent og så videre, så vi må prøve å ha tempo opp og stresse. Så vi får mer ut av dødballet, for da var vi direkte svake mot Stabæk. Når banen er som det er, så blir det et annet type fotball enn det hvor vi kunne gjøre via. Lyn er viktigst når vi tar den kampen som kommer først. Vi må videre i cupen. Så vi topper laget så godt vi kan, ja. Så kan det være 2-3 mann som kanskje må hvile, så belastningsmessige årsaker, men ellers så blir det på det. Hvordan er laget i morgen? Ikke all verden. Hei, tjo! Det høres ut som seier. Uff, får nesten litt gåsehud av å tenke på det. Følelse av Bislett, er det ikke det? Så det blir jo det blir en krig på banen og en krig på tribunen. Og så vet jeg at klanen kommer til å gjøre sitt på tribunen, så skal vi gjøre vårt på banen. Forventer... Så banen er vel ikke noe bedre enn Adderud, så blir det kanskje litt kampbilde. Så gjelder det å få ned banen på bakken. Spille over fotball, og så sette sjansene våre, og så litt mer nøye på dødball imot enn det vi var på Nadru, og så kommer vi til å ta 3 poeng. Eller 3 poeng og 3 poeng, vi kan til å gå videre i hvert fall. Har du vært lenge nok til i Vålinga til å skjønne betydningen av kampen som kommer i morgen? Har det. Jeg har også den jeg bor med, spiller på Lyn. Så jeg vet jo hva det betyr for oss og de, så gleder meg. Hva går praten i hjemme da? Nei, jeg har litt melding da. Setter jo på Vålinga Kjerke litt av inn og litt sånn, men nei, det er melding. Jeg forventer en solid kamp hvor vi viser at vi er et bedre lag. Profesjonell gjennomføring, både av meg og laget, så forventer jeg en seier.